Husker kanskje historien om meteoriten, som var et slikt vilt dyr som var blitt forlatt av mora si, og derfor måtte han ha hjelp av folk. Nå skal vi få bli med til Trysil og høre hvordan ekonhistorien endte. Un video divertente dove troviamo uno scoiattolo norvegese che ne combina di tutti i colori. Occhio però, beve, grosse tazze, succhi di frutta, morsica tutto. Occhio a qualsiasi cosa, specialmente alle piante che avete nel vostro appartamento. Ma è altså i Trysil, non di meno attendo, morsica e mangia tutto. Tillitsfulle fugler, og et og annet ganske tillitsfullt ekorn som hopper rundt her. Men dessverre, ingen av dem er nøtteliten, den vesle ekornungen, som av en eller annen grunn ikke ble tatt med da mora valgte å flytte de andre søskene til et nytt reir. Men før vi får slutten på historien om dette lille ekornet, så tenkte jeg skulle høre litt hvordan det var å være matmora hans. Det var en morsom opplevelse. Han var jo veldig livlig, og han bytte det i huset til slutt. Han hoppet og spratt og langs vegger og i blomster og litt forskjellig. Og gjorde litt ugang også, kanskje? Det gjorde han. Han gjemte nøtter både i blomsterpøtter og ja, han var overalt. Og gjerne opp litt kaffekopper og litt slik, og sprute litt. Og han var ganske villig til å gjøre ugang. Og hoppa fritt ut og inn. Det gjorde han, for at han skulle komme inn så tidlig som han ville, så sette han over rammedøra på gløtt, så han kunne gå ut og inn som han ville. Så ble han plutselig borte. Og hva tror du har skjedd? Vi dro på ferie, og så måtte jeg ha barnepikeåten, for jeg kunne ikke lært han for å være her alene. Han måtte jo få nøtter, han måtte få melon sin. Så da vi kom, da var han borte. Så hadde han sett et dyr bak huset her, oppi et ved, og det antok vi etter beskrivelsen at det var mår. Og etter det så kom han ikke att. Så vi tror at han har vært tatt om mår, dessverre. Slik er det. Ja, dødeligheten for unge ekorn, den er jo høy, og at det var en mår som sannsynligvis gjorde slutt på livet til nøtteliten, det er ganske vanlig. Så det er best dere er oppskaperater. Det kunne ha gått riktig inn med den vi skal møte nå også, hvis det ikke var for at også den ble tatt hånd om og fikk hjelp av snille og vettige.